Ja. Arne, jeg ville bare sjekke huset. Hva med det? Det er en enkel bolig, men vi ser til at det er nok plass til kunsten min. Mye av det. Og bøkene mine, inkludert det jeg skrev. Ja, en plass for minner, slik som da jeg løp OL i Antwerpen 1920. Jo, sant nok. Noe annet. Ja, sørg for at det er plass hvor min venn Edvard. Du mener Munch? Ja, Munch. Jeg føler at kunstverket hans hører hjemme. Det kan hende er vakker, vet du. It might be beautiful. Forretningsmann, aksjemegler, forfatter, sprinter og kunstsamler. Møt Rolf Stenersen. Da Stenersen var 18 år gammel, dro han for å møte Edvard Munch på Ekeli. Vennene mine synes jeg er for påtrengende å dukke opp her, men jeg vil virkelig møte deg. Møtet den dagen ble starten på et livslangt vennskap mellom de to. Jeg er interessert i å samle. Stenersen var aktiv i aksjemarkedet fra han var tenåring, og utviklet gradvis en lidenskapelig interesse for kunst. Stenersen begynte å samle på Munchs kunst, og ble med tiden hans økonomiske rådgiver. La oss ta en titt på noen av Stenersens mange talenter og interesser. Han var svært inspirert av Sigmund Freuds psykoanalyse og surrealismen på 1920- og 30-tallet. Han var avholdsmann. I 1977 mottok han Oslo bys høyeste utmerkelse, Sankt Halvard-medaljen. Han ble Munchs biograf og oversatte til og med Rimbaud. Jeg satt der i natten og diktet blant grønne blå stjerner som vinket på himmelen. Og hørte min magesekk skrike. Og høstuggen snørte en sølvstreng med perler av is om min panne. I 1924 giftet han seg med Inger Johanne Martinsen. De flyttet senere til Villa Stenersen, som er tegnet av arkitekten Arne Korsmo. Ikke overraskende opparbeidet Stenersen seg en av de største Munch-samlingene. Han unngikk ikke kontroverser, og var heller ikke redd for å skrive eksplisitt og direkte om seksualitet. Bøkene hans ble faktisk forbudt av naziregimet i 1941. Senere flyktet Stenersen til Sverige. Men før det, i 1936, ga Stenersen bort den første kunstsamlingen sin, som bestod av kunstverk av Edvard Munch og unge norske kunstnere, til Oslo kommune. Munch testamenterte også sin samling til byen. Når jeg ser noe vakkert, får jeg nesten en religiøs opplevelse. I 1971 donerte Stenersen den nye samlingen sin, som inkluderte Picasso og Klee, til Bergen. Han ga også Villa Stenersen til den norske stat. Den unike arven etter Rolf Stenersen lever videre til glede for kommende generasjoner. Kan hende er det vakkert?